LMC står for Love My Clothing. Kast av deg klærne, tøm garderoben. LMC har nå pangsalg på alle varer i hele butikken. Halv pris på alle klær i 35 LMC-butikker. Gå inn på lmc.as for info og LMCs nettbutikk. Halv pris altså i 35 LMC-butikker. You will love my clothing.